Hvordan har du det? Jeg har det veldig fint. Ja, hvis du skulle klage på noe? Så er det at jeg ikke har samme kjøkken som deg, og at jeg ikke har kjæreste. Mm. Men utover det, for det er det alle andre klager på. Mm. Så har du det bra. Jeg har det helt nydelig! Mm. Har du fått deg kjæreste? Nei. Så da faller jo hele det, den der... Det er det folk tenker. Tenker hvis man har det bra, det nydelig, da har man en kjæreste. Da har man kjæreste. Hvor lenge er det siden du hadde kjæreste? Jeg vet ikke, 5-6 år siden kanskje. Ja. Om ikke enda lenger. Ja. Og hvorfor har du ikke han lenger? Fordi han slo opp. Så fin start dette ble. Veldig hyggelig. Hvor lenge var det kjæreste da? Nei, ikke lenge i det hele tatt. Jeg har egentlig aldri hatt ordentlig kjæreste. Så rart. Eller om jeg bare ikke... Du som er så gøyal og vakker. Det var hyggelig å klappe igjen. Men det er kanskje derfor da, fordi jeg er gøyal. At det er litt vanskelig og rart. Ja. Det å være sammen med en morsom dame da. At ja. Da må jeg finne meg en jævlig kjedelig mann. Det går jo. Men du må ha en som ler av deg, som synes du er morsom, eller? Ja, han må synes at det er gøy at jeg er gøy. Ja. Hvis jeg tuller eller fjaser eller begynner å klappe i hendene fordi det kommer en sang fra High School Musical, ikke sant? Hvor jeg plutselig blir 11. Og hvis det der er sånn, det der er utrolig pinlig, ikke sant? Da har ikke han noe med meg å gjøre. Nei. Det må være en som er sånn, åh, hun er så deilig snål, I love it. Men jeg vet ikke hvor han er. Nei. Jeg får jo veldig mye sånn Facebook-meldinger og sånn, men det er fra litt sånn kraftige karer oppe i nord. Som har to barn fra før, og skinnvest, og litt sånn, hei, vil du komme hjem og se på skuteren min? Det vil du ikke. Plutselig blir det til deg, Kloppen. Jeg har snart ikke noe valg.